Stjernen høyt oppe etter seieren over Lillehammer. I hjemmekampen mot Vålerenga skulle vi nok en gang få se et bra og aggressivt stjernemannskap. Men det er Vålerenga som skal begynne best. Mats Roselli Olsen sender Oslo-laget i ledelsen 1-0 i powerplay etter 11-03. Stjernen ville derimot ikke være noe dårligere. Seks minutter senere smeller det fra de røde. Henrik Blomqvist banker inn 1-1, og vi er like langt inn mot den andre perioden. Der er det stjernen som skal komme best i gang. Jesse Benefield finner Phil Mangan som finner nettmaskene. Så lett kan det gjøres, og stjernen er i ledelsen mot Vålerenga. Vålerenga utligner ved Fredrik Cesar fire minutter senere, men nok en scoring av Henrik Blomqvist gjør at stjernen går i garderoben med en 3-2-ledelse. I den siste perioden er det Vålerenga som er mest aggressive fra start. Brede Cesar og Jesper Hol sine scoringer sender plutselig Vålerenga opp i ledelsen 4-3. Mikael Stenersen utligner for stjernen 2-30 før full tid. Før Fredrik Cesar setter inn sin andre for dagen, ett minutt før full tid. Cato Cocossa får æren av å sende pucken i åpent bur 30 sekunder før kampen er over, og da er matchen avgjort. Stjernetrener Magnus Sundqvist var ikke fornøyd med resultatet. Ja, hva jeg syns om matchen, det er vel en bra hockeykamp, og ja, men det er hockeytillfälligheter, altså det små marginaler här att det ska bli ett tapp till sist här, men jag är väldigt besviken i varje fall att det blev speciellt på vår femte mål, det får inte ske alltså. Det var ju höjt uppe sist förra match, vad syns du om det nu? Ja, men vi fortsätter ju idag alltså, vi möter Vålerenga som jag menar är än bättre än Lillehammer, och de som har sett kampen ser att vi ska väl måste vinna den i 5-5, är vi ju det bättre håll idag. Men sen har de ett bra lag med skarpa spelare, då får man inte mista pucken lite precis innanför blå linje. En minut kvar, det står 4-4, och då är det mål, och det straffar sig mot bra lag, alla lag, men speciellt mot ett lag som Vålerenga. Men vi visar idag igen, vi kan vinna kampen, men det gör vi.